Første normalform, det er hvis, og bare hvis, alle kolonner inneholder én verdi. Altså ingen celler kan inneholde mer enn én verdi. Alle eksempler på det, at her er det tre verdier i én celle. Det er brudd på første normalform. Her har du splittet alle sammen, sånn at her er det kun én verdi i hver celle, men vi har ulikt antall kolonner i hver rad. Og her har vi i hvert fall like mange kolonner som vi har rader, men vi har blanke felter, men det er mer i retning dit vi vil da, på første normalform. Og alle disse tre eksemplene her er såkalt unormalisert. Et annet eksempel er det her, der adressa inneholder på en måte flere felt. Det kan splittes opp at du har gateadresse, postnummer og poststed. Da har vi kun én verdi i hvert felt eller i hver celle. For å få det fra unormalisert til første normalform, så skal vi se på den tabellen her. Her er den unormalisert. Her er den over på første normalform. Legg merke til at kurskoden nå er flyttet derifra, fra siste til nummer to. Sånn at studentnummer og kurskode til sammen blir en primærnøkkel. En annen måte å dele tabellen på er å dele den i to forskjellige tabeller. Den her er da riktig nok også på tredje normalform, fordi det er en veldig enkel tabell uten så veldig mye info. Andre normalform er når tabellen er på første normalform, men alt i tabellen kan identifiseres ved én primærnøkkel. Så kombinasjonen studentnummer 10 og kurskode BUC 405 identifiserer alt i den raden. Samme studentnummer 10, kurskode log 350, identifiserer alt i neste rad. Det som er at vi har flere partielle avhengigheter. Vi har studentnummer, som er direkte knyttet til navn, adresse, postnummer og sted. Og så har vi kurskode, som er direkte knyttet til kursnavn. I tillegg har vi en fullt funksjonell avhengighet, som er karakteren. Og den er basert på studentnummer og kurskode. Så vi har tre avhengigheter i den tabellen her. De kan vi splitte opp og få dem på andre normalform på den måten her. Vi har en tabell med studentnummer, kurskode og karakter. En tabell med studentnummer, navn og adresse. Og en tabell med kurskode og kursnavn. Når vi skal over på tredje normalform, så ser vi at det er transitive avhengigheter. Og hvis vi ser på den tabellen her, så ser vi at poststed er avhengig av postnummer. Dermed så kan den studenttabellen splittes opp i postnummerkolonna, så postnummeret står igjen i studenttabellen, og så lager vi en ny tabell med postnummer og sted. De to andre tabellene ser det ikke noe med, for karakteren er ikke nødvendigvis avhengig av kurskoden. Vi ser at både log 350 og SPR 510 har karakteren B, men den er avhengig av både studentnummer og kurskoden. Og ut fra tabellen så kan vi tegne opp datamodellen. Da kan det brukes til å lage en database, for eksempel.